Føroyamálsdeildini fås vi føroyska mentan, så det som hon ombå i mali og bókmentum. Vi granska og undervisa i malfrøye og i bókmentafrøye, og fjölmiðlar og samskifte til eisen en parter av namnen. Og her omframt det vísindastøye, som en faster og omissande totter av namnen og granskingen av Føroyamálsdeildini. Jeg heldig at det fantastiskt att kunna ta en hela masterútbúgving i en evne som brenner for her i Føroyam. Og til her i feien ser vi den som ikke kan få nækre ærestene. Da jeg vil arbeide ved føroyskum bókmentum, så det akkurat her det skal være, for å få videre. Det første halve andre året av V.U.Hammershaimbs av Føroyamálsdeildini, det alt kravt evner, en blanding av målslion og bókmentalion evnen pluss samskifte og vísindastøye. Men at han holdt andre år, ta velja studentene frukt, for at jeg vil gjøre det ikke åherslig av. En eka møvleik at fære utenlands, det blir til å fære sommarskai, og det blir eisen til å fære som skiftestudenter til et annet Norrland. Og så la jeg sette seg en fjølbrøytere nam sammen. Det som vi lesande høyre at det står etterspurning et time som har lyset først, og det alltid godt å vite at jeg starboer etter en der man lever. Nam i føroyskum, det gjør nekrar rundleikjande førleikar til å virke ut i føroyska samfunnet. Og i behøver arbeidsmøvleikane ser steklige fjølbrøyter, så at heimen som har ikke prek på Føroyamálsdeildini.